havet. Vestlandets næraste granne har på mange vis dannet grunnlaget for vestlandsindustrien. Så lenge vi har hatt industri på Vestlandet, har skipsbygging vært et nøkkelord. Fisketilverking har vært et annet. Vestlandsfjordene har skapt en annen industri. Fjorden gav skipstrafikk til de innste bygdelag, der fossene gav kraft. Kraftkrevende industri fant sin naturlige plass på Vestlandet. Men stikk i strid med alle naturgitte forhold, vuxs også en møbelindustri fram. Og en tekoindustri. Men i dag vender vestlendingen igjen øynene mot havet. Finns også framtiden der ute i djupet. Bolsundets verft i Molde. Det siste av de mange skipsbyggerier som råket av konkurs. Skipsbygging det store problembarnet i vestlandsindustrien. Vi har hatt en dramatisk utvikling i norsk skipsbyggingsindustri de siste 10 årene. Siden 1974 denne industrien nå nedbygget til under 20% av det den var den gangen. Det istid i norsk skipsbygging, selv om det siste har vært visse vårteken. Ved det desidert største skipsverftet i Sogn og Fjordane, Ankerløkken, har nesten alle de 700 arbeiderne vært permitterte i et års tid. Håpet om ny kontrakt likevel større akkurat nå enn på lenge. Ankerløkken i Florø og i Førde uttrykk for politisk vilje til distriktsutbygging, men uten særlig hell. HV-aksjonæren har lenge prøvd å få kvitte seg med aksjene sine, men ingen vil kjøpe dem. Ankerløkken illustrerer verftskrisa, og verst stilt de store verfta. I dag ca. 3600 arbeidere sysselsette i bygging av nye båter. Samstundes 2050 permitterte. Mange verftsarbeidere vil ennå måtte forlate skipsbyggeriet. Dette skjer i en næring der staten, ifølge regjeringen, skyter inn 160 000 kroner i hver arbeidsplass. Skipsbyggingsindustrien har vært veldig mye fokus gjennom de siste årene i forbindelse med de store overføringene fra staten til den industrien. Vi skal i mindre tid være oppmerksom på i dag at de betydelige overføringene går med til å dekke et relativt høyt rentenivå i Norge. Og selv etter disse overføringene så ligger ikke vi effektivt på et rentenivå som lavere enn det vi gjorde uten støtte i 1979. I midlertid så et av de andre problemene vi har i norsk skipsbyggingsindustri i dag det høye kostnadsnivået, og vi ligger betydelig høyere enn de fleste av våre konkurrentland. Dette skyldes ikke bare lønnsglidning, som det ofte hevdes, men det jo også på grunn av den sterke utviklingen i norske kroner. Situasjonen for skipsbyggingsindustrien etter min mening alvorlig, og vi må kunne forvente at den blir ytterligere nedbygget. Men jeg jo ikke så pessimistisk at jeg ikke tror at det finnes en fremtid for den industrien. Jeg tror at det finnes typer spesialskip som det også ville være riktig å bygge her i dette landet i fremtiden, og som vi ville kunne være fortsatt konkurransedyktige på. I dag den altså under 20% av det den var for 10 år siden. Hvor langt nede vil den være om 10 år til, tror du? Vel, vi regner i dag med å være nede på en rundt om 5000 ansatte i denne industrien, og det vil ikke forbause meg om vi kanskje reduserer til det nesten det halve videre. Dette Sykkylven, senteret for møbelindustrien her til lands. Møbelfabrikkene ligger side ved side, 25 i tallet, og det trass i at Sykkylven og Sunnmøre ellers ikke har en fornuftig grunn til å lage møbler. Råstoffet mangler, marknaden mangler, kommunikasjonsnettet mangler. Men Sunnmøringen lager møbler. I fjor selgte han for godt over 1 milliard kroner. Han har nok sine problem, og han lytt svette for føa. Men
Han er optimist og tror på framtida. Jeg vurderer utsiktene som positive. Jeg tror møbelindustrien vil være en av de bransjene som kan regne med vekst i årene fremover. Ja, nå har jo møbelindustrien alltid vært reknet som en konkurranseutsett næring. Er det slutt på den tida? Nei, vi er utsatt for konkurranse hver dag, men det at man er utsatt for konkurranse vil ikke si det samme som at man ikke kan fortsette å vokse. Det betyr bare at vi må konkurrere, og det tror jeg norsk møbelindustri har evne til. Men det har jo vært en god del konkurser og vanskelige tider for møbelindustrien. Hva er det som har forandret denne trenden? Det som først og fremst har forandret, det er jo at eksportmulighetene nå er mye bedre enn tidligere, og mange, flere og flere lærer seg å eksportere, og enda flere kommer til å lære det. Jeg tror også at det har stor betydning at vi ble jo fra 60-årene ut til 70-årene, så ble vi jo skremt med at vi skulle legges ned, sammen med teko og en masse andre bransjer. Mens vi nå ser at vi har greid oss gjennom kanskje tider som har vært vanskeligere, eller det vi nå ser i møte. Så du er udelt positiv altså? Ja, jeg kan ikke se noen grunn for at sysselsettingen har jo ikke gått betydelig ned i denne industrien de siste 10 årene. Og jeg tror at vi nå har mulighet for i stedet for en tilbakegang å få en økning i sysselsettingen i møbelbransjen. Tekoindustrien er et annet vestlandsfenomen. Skredderne samler seg helst i Nøredelen med hovedsetet i Romsdal. Veveria og spinneria har hatt tyngdepunktet i Hordaland. Men både tekstilen og konfeksjonen gikk det til atters med. Nullpunktet er ikke langt unna. De siste 15 årene har tallet på arbeidsplasser i tekoindustrien gått tilbake med 70%. Et eksempel, Arne Fabrikker i Ytre Arna. I sin tid en glansbedrift med 1200 arbeidere. I dag er nesten alle borte. Nokre årsaker. Billig import har slått ut norske varer. Stor gjennomtrekk i en ufaglært arbeidsstokk. Manglende evne til omstilling. Eksempelvis rakna den tyngre konfeksjonen da dressene ble avleggs. Hva står vi så i dag? 1983 var et vanskelig år med mange nedleggelser av bedrifter, både innenfor sko, tekstil og konfeksjon. 1984 kan bli et vanskelig år fordi regjeringen anbefaler tilslutning til multifiberavtalen, som er en internasjonal reguleringsavtale for tekstilhandelen, og som vi anser som tilnærmet fri import med rimelige varer til Norge. Dog er vi mest opptatt av det fagmiljø vi taper, som kan bety alvorlige ting for bransjen hvis vi ikke holder det oppe. Men vi ser jo også fremtiden som kan være lys hvis vi får ny teknologi, og vi formulerer det i 3 stikkord. Det er produktutvikling med design, markedsføring, altså bedre markedsføring av våre produkter kontra alle våre konkurrenter, og automatisering, eller med stikkordet robotisering for den delen. Arbeiderne i smelteverka, en industri skapt av vestlandske fjorder og fossar, kan se lyst på framtida, så lenge det varer. Men det er lenge siden smelteverkstaden har hatt det så lyst og lett som nå om dagen. Industrisamfunnet Svelgen i Nordfjord har skolvet i takt med Bremanger smelteverk gjennom 7 magre år for hjørnesteinsbedriften. Effektivitet og færre arbeidsplasser ble botemidlet mot minimale priser og elendige avsetningsvilkår på jernmarknaden ute i Europa. Metallindustrien kjenner vegen opp og ned gjennom Båredalene i takt med etterspurnene ute i verden. Nå er det bare velstand. Nå tjener vi bra med penger, ja. Hvor lenge vil det fortsette, tror du? Ja, det er litt avhengig av markedet. Nå er jo markedet meget brukbart, og vi tror vel egentlig at det kan vare ut i inneværende år. Men jeg tror også at vi her på dette verket er lyst til å bli sterkere rustet til å møte da en nedgangskonjunktur som vi vet en gang kommer. Hvor leis har det rustet dere til det? For det første så har vi da forbedret vår produktivitet, og vi har også da gått inn for å produsere produkter som gir oss et bedre dekningsbidrag, og som samtidig er mindre følsomme for konkurranse. Er det viktig å holde tallet på tilsette forholdsvis godt ned også? Ja, det er veldig viktig at vi nå i en periode med god konjunktur ikke eser ut igjen, at vi da har at vi fortsatt klarer å holde den produktivitetsøkningen som vi har hentet inn. Det er essensielt, og at vi samtidig klarer å motivere da alle ansatte
i en periode også med gode tider. Dette fiskeavfall, skinn og bein som før gikk på sjøen, utenkelig som føde for noen menneske. Delikatesse, sier de som får en smak, før mjølet blir pakket i poser og sendt til kontinentet som fiskesuppe. Fiskeindustribedriftene strødde utover vår lange kyst, en industri for utkantstråka, og en industri der permitteringer og oppsøyinger dagligdags. I fjor gikk 19 fiskeindustribedrifter konkurs, året før var tallet 12. Problemet konsentrert om to felt. Vi har avsetningsvansker for noen av våre viktigste eksportprodukter, tørrfisk og klubbfisk. Dette har ført til vansker da for fiskeindustrien og for fiskerne som til dels ikke har fått levere sine fangster. På den andre siden har vi ganske strenge reguleringer i torskefiske, som i løpet av 6-7 år blitt kuttet kraftig ned. Særlig har det gått ut over trålflåten, som nå bare får fiske med 20% av sin årskapasitet. Dette også fiskeindustri, der telefon og telex viktigste redskap. Brødrene Årsæter, landets største fiskeindustribedrift, har anlegg på 8-10 ulike steder langs kysten. Hovedsetet Ålesund. Siste årsomsetna 670 millioner kroner. Det meste av fisken kommer aldri innom bedriften. Fangsten blir sendt fra båtene, som firma eier, direkte til kjøper, dirigert av en telex eller en telefon. Well, totally it's 75 tons and it's divided by three boats each. Quality is good. Size 1.5 to 4 kilos, I presume. And that's it. Rett skal være rett. Brødrene Årsæter steller med all slags fiskeindustri. Og med annet firma i fjor hadde et kronår, gikk 19 andre konkurs. Står flere forfall? Det vel fare for at vi i løpet av de neste 2-3 årene kan se mer av det slaget, dessverre. Men deretter skulle det være håp om lysning. Det alt som taler for at torskestammen da vil kunne yte mer igjen. Og vi vet også at vi i løpet av 2-3 år vil få mye storsild til disposisjon. Vestlandsindustri, dette også. Ja visst. Det var her han begynte, i ei smie, landbruksindustrien i Rogaland. Kverneland var navnet, da som nå. Jordbruksbygdene i sørvest hadde behov for jåar. I dag jåsmeden fra Jæren blitt far til en landbruksindustri som forsyner hele landet med landbruksmaskiner. Teknikken har endret seg med årene. Produksjon av landbruksredskaper et nesten reinhekla Rogalands-fenomen. Her ligger titalls bedrifter med til sammen 1300-1400 arbeidere som produserer for 900 millioner kroner i året. Og det en næring i framgang. Det går opp og ned med Vestlandsindustrien. Med Bergensindustrien går det helst bare ned. Større arbeidsløse enn i andre byer, svikt i gamle næringer, Bergen en industrikyrkegard. I de senere årene har Bergen hatt en meget negativ utvikling. Industrisysselsettingen i Bergen har gått tilbake helt siden slutten av 60-tallet. På 70-tallet tappte Bergen 3.500 arbeidsplasser innen industrien. Og nå i 80-årene har nedgangen i industrisysselsetting virkelig akselerert. Har du noe tall her? Ja, for de siste årene fra 81 til 84 nedgangen faktisk like stor som for 70-årene samlet. Kommer dette til å fortsette nå? Mye tyder på at nedgangen innen industrien kommer til å fortsette i de fleste bransjer. Hva må dø, og hva har fremtiden føre seg? Det spørsmålet. Før vi leter etter et svar, la oss oppsummere situasjonen så langt. Vestlandsindustrien jo tradisjonell
konkurranseutsatt og veldig sårbar for svingningene I den internasjonale etterspørselen. Dette har jo spesielt skipsindustrien merket, men også I andre bransjer har man merket de tilbakeslagene og oppgangs- og nedgangskonjunkturene som har vært typisk de siste årene. Tar man smelteverksindustrien så skifter det jo mellom det helt grå og det helt lyseblå, kan man gjerne si. Det viktige for den industrien jo at man ikke bruker den oppgangstiden som man nå inne I som en sovepute med tanke på de omstillinger som fortsatt må skje I den industrien. Skipsbyggingsindustrien ser altså ut til å være den verst stilte bransjen. En gang en stor industrigrein, nå I fare for nesten å bli radert ut. En annen vesentlig bransje, metallindustrien, opplever gode tider nå. Men all rønsle tilsier at den snart vil møte nye problemfylte år. Både skipsbyggeria og smelteverka oftast store arbeidsdager, bedrifter som lokalsamfunnet bygde opp omkring og 100% avhengige av. Buvik-utvalet har sett på tilhøva for de ensidige industristadene, og de dette bildet av Vestlandet. Det tre ensidige industristader I Rogaland, I Hordaland 13, I Sogn og Fjordane 6, og I Møre og Romsdal 12. Tilsammen 34 av landets 104 ensidige industristader. De aller fleste ligger isolerte. Det mest urovekkende ved dette bildet at det den ustabile metallindustrien og den hardt utsette verkstadindustrien som dominerer. Kartet over de ensidige industristadene, indelt etter bransjer, blir da sjående slik ut. Bergverk, et industrisamfunn. Fiskindustri på 4 stader. Næringsmiddelindustrien, 4 stader. Tekstil og konfeksjon, 2. Møbel, 3. Olje, 1. Og så metallindustrien, 8. Og verkstadindustrien, 11. Buvik-utvalet mener at løsningen for de utsette industristadene ligger I omstilling. Skipsverfta må for eksempel satse på noe annet enn skipsbygging, så lenge de ikke klarer å konkurrere med utlandet. Og omstillingen begynt. Ikke minst ser verfta I retning mot Nordsjøen. Haugesund Mekaniske Verksted et slikt verft. En kjempehall det mulig å bygge moduler til oljeverksemda innadørs. Større effektivitet og bedre kvalitet gevinsten. HMV-arbeiderne har arbeid for offshore-marknaden I 6-7 år alt. Skipsbygging hører etter hvert fjern 40 til. Og Haugesund Mekaniske har nok å gjøre. De 1100 arbeiderne sikret jobb I nærmere 2 år fremover. Men det mange verft som nå satser på offshore. Kampen om kontraktene blitt hard også på denne fronten, og det slett ikke plass for alle. Brødrene Å I Hyen I Nordfjord har også ordrebøkene fulle, og de bygger båter. Mindre hurtiggående båter, for eksempel til ambulansetjenester, har vært spesialiteten, og på disse har bedriften vokset seg velstående. Snart en ny hurtiggående passasjerbåt klar for sjøsetting. Han vil både gå raskere og bruke mindre drivstoff enn dagens hurtiggående båter. Glasfiber noe av løgndommen. Både ruteselskap og oljeselskap snart I ordrebøkene til brødrene Å. Nytenking kan nytte, selv I den mest utsette bransjen, også I teko. I Nordfjord har tre konfeksjonsverksemder gått sammen om marknadsføringen av produkter sine. De tre buksefabrikken Sunde Konfeksjon I Olden, Friselig Konfeksjon, han ligger på Nordfjordeid og syr herrejakker. Og Selje skjortefabrikk på Selje. Resultatet av samarbeidet tilbud om en ferdigpakke. Den felles marknadsføringen gjør at det blir mer slagkraftige enn om det hver for seg skulle drive kramme for produktene sine. Og resultatet ikke uteblitt. I Romsdalsbygda Mondalen ligger konfeksjonsverksemda Sigmund Venås, den påstått mest lønnsomme konfeksjonsbedriften I landet. Fabrikken produserer arbeidstøy,
og driften bærer i høy grad preg av automasjon og effektivitet. Hver arbeider produserer mer enn det dobbelte av det som vanlig i bransjen. Ja, hvis vi skal snakke om suksess, så vil jeg nevne det at vi har en veldig automatisert produksjon. Da. Vi har investert i det mest moderne utstyr som i dag finnes på markedet. Grunnen til det at vi har kunnet investere i det her automatiserte utstyret er at vi driver innenfor en mer standardisert del av konfeksjonsindustrien da, med arbeidstøy. Som har lengre serier og ikke så store svingninger på motesiden. Vi har også en veldig stabil arbeidsstokk, lave fraværstall, og i tillegg så driver vi veldig aktiv produktutvikling, har en god service overfor markedet, og alt dette til sammen gjør at vi til dels har lykkes bra. Automasjon, robotisering, teknologiske nyvinninger vegen for mange i en stendig hardere konkurransetid. Rogalandsbedriften Tralfa like godt en robotfabrikk. Dette det tekniske vedundere som skal få bedriftene til å gå lønnsamt, som skal overta skittjobbene mange i dag har, og som kanskje også skal ta levebrødet fra mange, hvem vet. Utan om å lage robotar, bruker Tralfa selv roboten til å produsere andre varer. For eksempel trillebårer. I Sykkylven går nå flere møbelfabrikker sammen om et robotprosjekt, med et Tralfa-produkt i sentrum. Robot som pussemaskin et nytt fenomen i norsk møbelindustri, og vinner han fram, så blir en usunn arbeidsplass borte. Med ny programmering roboten klar til andre arbeidsoppgaver. Denne datamaskinen hjernen i et annet forsøk på rasjonalisering av møbelindustrien. Et prosjekt utviklet av forskere ved Nordens største møbelfabrikk, Ekornes Fabrikker i Sykkylven. Dette et apparat som skal lage skumplast. Låderberg en av de 10 fabrikkene i verden som lager skumplastmaskiner. Fabrikken ligger på Sunnmøre, i utkanten av Ålesund. Fabrikken har til nå levert maskiner til et 50-tals land, spredt over hele kloden. Og verksemda et produkt av en mann, Låderberg, utstyrt med middelskole og yrkeskole, med fantasi og sunnmørsk pågangsmot. Det altså fremdeles mulig å skape arbeidsplasser av en manns fantasi. De 25 arbeiderne hos Låderberg har dessuten trygge arbeidsplasser, flere skumplastmaskiner under bygging samstundes, og etterspurnene stor. Tunnelen det rommet der esende skumplastmasse svelger ut, og gjennom en datamaskin blir blandingsforholdet på massen bestemt. I praksis verker det slik.
Fargen på blandingen ikke tilfeldig. Den skal vise kunden hva kvalitet skumplasten har, hvor fast eller mjuk madrassen eller stolen vår vil bli. Dette en annen oppfinnsam kar, Steinar Undertun. Han brøt opp fra en trygg lærerpost for å starte fabrikk. En fabrikk som produserer varer som Undertun klekker ut i fantasifulle stunder. Dette et av de beina bedriften hans kviler på. Vi med på sjøsettingen av et oppdrettsanlegg laget i stål og glassfiber. Fordel med dette framfor et tradisjonelt anlegg i tre innlysende nok. Det vedlikeholdsfritt. Og det slitesterkt. Det neste blir å bygge en flytende rigg med kran og malanlegg i tilknytning til oppdrettsanlegget, slik at hele produksjonen blir flyttbar. Fordelene ligger blant annet på den hygieniske siden. Undertun har også konstruert slaktebenker for fisk. Tanken bak å spare arbeiderne for tunge løft og krøkte rygger, og å gjøre arbeidsprosessen mest mulig effektiv. Kjedesystemet innført. En sløyer. Den neste skraper og spyler. Den tredje veg og sorterer. Største rationaliseringsgevinsten likevel veginga av laks som blir pakka. Med et spark mot en streng kommer den elektroniske vekta i nullstilling. Selv om tomkassa står på vekta. Dermed blir det netto laksvekt som hele tida kommer fram. Som sagt, det går an å skape nye arbeidsplasser gjennom ren fantasi. Og det går an å opprettholde arbeidsplassene i utsette næringer, gjennom omstilling og nytenking, i alle fall til en viss grad. Men hvar og hvordan bør en satse for å ha størst sjans om å lykkes i den ukjente framtida? Det man må satse på, det fleksible produksjonssystemer og fleksibel markedstilpassning. Man må prøve å unngå å henge seg for mye opp i den tidligere etablerte teknologi, i de tidligere etablerte markedene. Det eneste man sikkert kan si om fremtiden at den kommer til å være mer usikker enn den situasjonen har vært tidligere. Skipsutstyrsindustrien et godt eksempel på de tilpasningene som har skjedd og som kommer til å skje i årene fremover. De har vært som kjæringer mot strømmen på mange måter og hatt oppgangstider mens skipsbyggingen har gått nedover. Det som vi også ser at masseproduksjonen i de vestlige industrisamfunn går tilbake. Dette betyr nye muligheter for små, fleksible produsenter som tilpasser sine produkter og som kan tilpasse seg spesielle deler av markedet. Det ganske store muligheter for disse, både i norsk og internasjonal sammenheng. Osterøy kommune i Hordaland en typisk småindustrikommune. Osterøy kan være en representant for den typiske vestlandske kjellerindustrien. I moderne hus har industrien flyttet fra kjellernivå til stoveplanet kanskje, men det blir det samme. Dette også vestlandsindustri. Og den etterlyste fleksibiliteten tydeligvis til stades, medan mor syr for den lokale møbelindustrien, eller ordner med elektriske koplinger, far sysselsett med en vekløyver som ekteparet har konstruert i lag. I et annet Osterøytun, ikke i stova, men i et tilbygg til fjøset, finnes det en annen vestlandsbedrift og et annet ektepar. Voltar og skruer det dette ekteparet produserer. Det blir mange arbeidsplasser, legger sammen alle de som finnes i verkstad på denne storleken. Ikke skaker det et helt samfunn om en og annen skulle gå over ende heller.
Skipsutstyr er det verdt å satse på, sier forståsepårene. Rart nok, båter trengs det ikke, men utstyr til skipa er mangelvare. Hydraulike Brattvåg på Sunnmøre er en skipsutstyrsbedrift, en teknologisk avansert verksemd. Konstruksjonstekninger kan altså programmeres i datamaskiner. Og i produksjonshallene og i lagra er automasjonen langt framskreden. Hydraulikk har alltid vært i skipsutstyrssektoren. Nå følger mange skipsverft etter. Og likevel, trass i skipsutstyr, trass i småbedriftene, trass i pågangsmot, fantasi og nytenking, bedrifter blir lagde ned. Hvor er framtida for den vestlandske industriarbeideren? Ligger til sist der, i oljeeventyret? Eller er det oljeeventyret som i eventyr flest, at bare de få og heldige får oppleve gull og grønne skoger? I starten av oljevirksomheten så tenkte vi at oljerikdommen skulle gjøre oss alle rikere, og vi skulle få større muligheter til å lage et samfunn basert på større likhet enn tidligere. Men det er snarere slik da, at det er få mennesker som kommer i kontakt, direkte kontakt med oljevirksomheten, og som på den måten gjennom lønninger og fordeler som knytter seg til oljejobber, har muligheter til å realisere det gode liv som de første politiske signalene på 70-årene ga bud om. Og likevel, installasjonene der ute i havet tar opp 7 ganger så mye olje som det Mor Norge selv bruker. Vel 50 000 mennesker, eller om lag 2,5% av alle arbeiderne i landet, er knyttet til oljeverksemda. La oss se på dagens kart over Olje-Norge. Vi deler oljefeltet i 4 kategorier. De viktigste feltene som i dag er i produksjon er disse. Ekofisk med sine 7 felt, Valhall, Frigg med satellittfeltet Nordaust Frigg og Odin, de som sist er sett i produksjon, og lengst i nord, Statfjord. Felt som er under utbygging, de vil være i produksjon innan et par 3 år. Statfjord C, Gullfaks, Heimdal og Ula. Så de viktigste feltene som er til vurdering, felt med gode funn, men uten formelle vedtak om utbygging ennå. Sleipner, Oseberg og det store Trollfeltet. Disse feltene er produksjonsklare først i 1990-årene. Endelig leiteboringsfeltene. Vi holder Nord-Norge unna, men går likevel nord om Stad til Haltenbanken. Sør for Stad er diamantblokka og blokk 34-7 mest interessante. Det store tomrommet er kysten av Møre og Romsdal, Møre 1. Her står fiskar og miljøinteressene mot oljeinteressene, og det er i det blå når styresmaktene vil gi klarsignal for leiteboring. Kampen om oljen er hard, ikke minst blant lokalpolitikerne, kampen om arbeidsplassene og bedre økonomi. Men er forventningene til oljen for store? Er det kan hende grunn til å snakke om en forventningskrise? Det er vel i grunn det, og det er, årsaken er at man venter aktiviteten for tidlig, man venter for mye, for raskt, slik at når det tar en tid før tingene kommer i gang, så blir forventningene for store og man blir skuffet. Men hva kan vestlendingene vente seg? Det vil bli bygd opp en betydelig aktivitet, spesielt da i forbindelse med drift av felt som skal produsere. Neste prosjekt nå er Gullfaks, og senere kommer Oseberg og Troll. Så det blir betydelig i dette 10 år, og i neste 10 år kommer nye felt, som 437 for eksempel. Men det tar en god år før dette slår ut i arbeidsplasser. Dette er trolig det største investeringsprosjektet på land i norsk industri gjennom tidene. 6 milliarder kroner blir nedlagde her. Bygda Kårstø i Rogaland er lokalsamfunnet som blir snudd opp ned på grunn av oljen. Hit skal røyledningsnettet Statpipe gå med gass fra Statfjord og Gullfaks.
På Kårstø blir våtgassen utskilt og omdannet til stoff som propan, butan og bensin, som skal fraktes fra Kårstø med skip. Tørrgassen blir transportert ut fra Kårstø i et nytt røyledningsnett, som blir koblet sammen med røyledning fra Heimdal og ført videre til Ekofisk. Totalt vil Statpipe-prosjektet koste 20 milliarder kroner, og det skal legges ned 88 mil røyledning før anlegget er produksjonsklart om halvandet år. På land står kampen om oljebasene, en politisk kamp for å få nye arbeidsplasser til distrikta. Stavanger har vært og er det store basområdet. Her finnes tre baser. Dette er den største, North Sea-basen, som forsyner Frigg-området og som har 300 tilsette. Aker Norsko, med Ekofisk som operasjonsområde, sysselsett 230 arbeidere. Og la oss også ta med den knøtt lille basen til SO på noen få mann. I tillegg til arbeiderne på basene kommer serviceselskapene med til sammen 950 tilsette, slik at det ved og rundt de to store basene i Stavanger er knapt 1500 arbeidere. På Sotra, utenfor Bergen, ligger Coast Center Base, som er knytt til Statfjord. Kontrasten mellom gammelt og nytt er stor, etter at 250 arbeidere inntok baseområdet. Sogn og Fjordane er også kommet på oljekartet, gjennom Fjordbase i Flora. Basen er under bygging og skal gi arbeid til 20-30 mennesker, senere kanskje opp mot 50. Basen i Flora skal være knytt til feltet på Gullfaks. Så Vestbase i Kristiansund, som er bygd i samband med leiteboringer på Haltenbanken. I dag 8 tilsette. Hva det kan bli til, vet ingen. Endelig den siste, som skal bygges på Mongstad, og som skal knyttes til Oseberg. Utbyggingen, som skjer ved siden av det eksisterende oljeanlegget, er stor, og kampen var hard. Mange hevder Stavale var ufornuftig, så lenge basen på Sotra har ledig kapasitet, og så lenge både Florø og Ålesund sliter for å komme i gang. Den neste kampen gjelder diamantblokka og blokk 34-4. Hvor skal driftsorganisasjonen plasseres? Bergen satser på å komme med som oljeby for fullt, og kommunen har lovet hard kamp. I Florø, der arbeidsløysa er stor etter permitteringene ved Ankerløkken, ønsker både mannen i gata og politikerne langt flere arbeidsplasser enn det Fjordbase vil gi. Og Ålesund og Sunnmøre vil med på oljekartet. Hittil har ingenting lykkast. Regjeringen sier Nordvestlandet skal takast med i vurderingen. Oljeselskapene vil legge basene der det er mest lønnsomt. Er så kampen om basene så mye verdt som avisoverskriftene og den politiske aktiviteten skulle tyde på, eller er det lite samsvar mellom forventning og realitet? Det er nok mange som forventer at det kommer veldig mange baser. Problemet er egentlig at vi har for mange baser allerede, og dess flere baser, dess mindre arbeidsgrunnlag blir det på alle sammen. Så baseverksem, det er ikke noe sesam som skal redde distrikts-Norge altså? I øyeblikket så har jo vi, etter ønske fra Stortinget, investert 100 millioner i basen nord for Stad. Foreløpig går alle de basene med underskudd. Det vil være mange, mange år før vi får tilbake investeringene, og det er altså tapsforretning i dag. Når det gjelder sør for Stad, så er da CCB i Bergen for eksempel, den gikk med underskudd i fjor, og selv om den kanskje nå begynner å balansere økonomisk, så er det bare så vidt det går. Og Flora skal ha et arbeidsgrunnlag. Og i øyeblikket er det 30 millioner som skal forrentes, så det vil mange år før man får igjen de pengene. Hvis vi tenker litt fram i tida på blokkene 34-4, 34-7, så ligger vel de vel til rette for Nordvestlandet? Og hva kan området der oppe vente seg i så måte? Vel, før man begynner å forvente mye, så vil jeg bare si en ting. 34-7 er ikke boret på. Og det blir først nå i vår at man bor på 34-20. Til min mening vil det gå i alle fall rundt 5 år før man har et utbyggingsprosjekt klart. Og det er først en 3-4 år deretter at arbeidsplassene begynner å komme. Og da er vi i 90-årene, og det er klart,
Det kan godt ligge vel til rette, men ikke vent noe før rundt 1990. Bergen i alle fall gått i gang som den nye oljebyen. Men kan oljen alene redde Bergensindustrien? Bergen har et behov for 15 000 arbeidsplasser i tilvekst innen 1990. Og oljeindustrien alene vil kun kunne dekke en mindre del av dette behovet. Oljen har delt Vestlandet i to. Nordre del, som ennå har minimal kontakt med oljeeventyret, og sørre del, der oljen preger næringslivet fullt og helt. Er det nord eller sør som har mest grunn til å være nøgd når alt kommer til alt? Man kan si at summen av fordeler som knytter seg til oljevirksomheten langt overstiger det i smule ulemper man har hatt i den perioden som vi kan se tilbake på. I starten så var det jo mange pessimistiske antakelser om hvordan dette ville gå, at den ville få lang rekke økonomiske problemer, sosiale problemer, problemer med kriminalitet og så videre. Men dette er ikke slått til i det hele tatt. Så spådommene, de dystre spådommene, at vi gikk i møte veldig vanskelige tider, har ikke på noen måte vært riktige. Men derimot så har det jo vært en tilførsel av energi, vitalitet, kompetanse, kunnskap og ikke minst da ulike kulturers forskjellige tradisjoner, som har gjort at livet i denne regionen har blitt atskillig mer mangfoldig og mangeartet enn det vi hadde på forhånd. Oljen en velsigning for det få, og det må satses på helt andre felt også. Vel, både enkeltpersoner, bedriftene og myndighetene må satse. Men først og fremst er det bedriftene selv som har ansvar for å foreta de omstillingene og satsingene som må skje. Det farligste man kan gjøre er å vente på at myndighetene skal bestemme seg. Mørke skyer og problem, også i vestlandsindustrien. Men det som gir grunn til håp er at industrien på Vestlandet allsidig. De blå lysene som brenner kan i stedet bli lysende lågere.